Hei, mitt navn Anders Hovland. Jeg kommer fra Solid DPS, og jeg vil aller først bare takke for den muligheten og invitasjonen til å komme her og presentere den satsningen som har gjort. Det er en stor glede og en stor ære å være del av dette flotte programmet i dag. Dette er Solid DPS. Det er et såkalt privat ideelt foretak som ligger utenfor Nesttun, rett utenfor Bergen. Her er det 135 ansatte, og vi har et opptaksområde på 55 000 personer over 18 år. Vi er også fordelt på 5 ulike kommuner, og har både by og land i vårt opptaksområde. Det jeg skal snakke om er bakgrunnen for satsningen vår. Hva det som gjør at vi har begynt å satse på dette, og forsøke å ha bedre tilbud for eldre med psykiske lidelser. Så vil jeg si litt om hva vi har gjort, eller hva vi gjør, for dette er en satsning som pågår ennå. Så skal jeg snakke om samarbeid. Og til slutt så vil jeg si litt om de erfaringene vi har med prosjektet så langt. Prosjektet begynte i 2014, og kom i gang på bakgrunn av en opplevelse at eldre pasienter var underrepresentert på DPS-et vårt. Og når vi så på tallene for hvor mange pasienter som fikk over 60 år, det er den røde streken som går der med 60 år, som fikk et tilbud på DPS-et, så var det ca. 17%. Det var ikke så lite det. Men når vi så nærmere på hvor stor andel av behandlingsvolumet de utgjorde, igjen den røde streken her, de som er 60, over 60 år, så var det bare 7%. Samtidig så er aldersfordelingen i en av bydelene som vi har ansvar for, der er det 25% av de eldre som er over 60 år. Og dette var noe som også var kjent fra landet for øvrig. Dette er en rapport fra Helsedirektoratet fra 2009, der en så på aldersfordelingen på DPS-ene generelt, og så at eldre igjen var underrepresentert i spesialisthelsetjenesten. Og dette er også kjent fra internasjonale undersøkelser. I 2012 så kom det en rapport fra Helsedirektoratet, eller på oppdrag fra Helsedirektoratet, der en igjen så på hva som var tilbud for eldre på DPS eller alderspsykiatriske avdelinger, og så at den vanligste avvisningsgrunnen for pasienter over 65 år var at de ikke hadde rett til helsehjelp, eller at de ikke hadde et egnet tilbud for disse pasientene, eller at de henviste til pasientens alder, eller opplevde selv at de ikke hadde den tilstrekkelige kompetansen til å gi et godt tilbud. Samtidig er det sånn at eldre både har og får psykiske lidelser. Til høyre her er det et utsnitt fra samme rapport fra Helsedirektoratet, der en kan si helt kort at den turkise og den blå delen av grafen er angst og depresjon, som utgjør største andelen av psykiske lidelser i samfunnet vårt. Og det ligger utover her, for når man har sett på internasjonale studier, så ser man at det 6- og 12-måneders prevalensen for eldre personer, og det varierer litt hva som er eldre personer. Noen har 55, noen har 60, noen har 65. Men generelt så ligger prevalensen for disse lidelsene på 10-12% til enhver tid. Det betyr at til enhver tid så har 10-12% av eldre en angstlidelse, og 5% en depresjon. Og andelen er større for undergrupper av disse, denne aldersindelingen. Samtidig så vet vi de som jobber med eldre, at eldre kan ha god nytte av psykologisk behandling. Og den studien som jeg har trukket frem der, den er en av mange som viser at eldre har like god effekt av psykologisk behandling for depresjon som yngre har. Og det er viktig at eldre har god tilgang til psykiske helsetjenester. Eldre har like stor belastning av det å ha en psykisk lidelse som yngre personer har. Og det er også sånn at psykisk lidelse og angst og depresjon ikke bare er en stor belastning i seg selv, men også en viktig risikofaktor for andre alvorlige tilstander, både somatiske og psykiske. Og vi vet at både angst og depresjon er risikofaktor for både demens, hjerte-karlidelser, diabetes og en rekke andre. Samtidig er det også et samfunnsøkonomisk anliggende. Som vi har fått høre fra flere her,
så vet man at det behov for helsetjenester øker når man blir eldre. Og en person som 70 år har dobbelt så stort behov for helsetjenester som en som 40 år. Så har det kommet en del en særlig undersøkelse som jeg synes var interessant, som kom i 2012, der han så på hvordan er det å ha en fysisk lidelse som du skal få behandling for samtidig som du har en psykisk lidelse. Og det en finner da er at det er temmelig dobbelt så dyrt å administrere den fysiske lidelsen hvis du også har en psykisk lidelse. Noe som betyr at det å gi god behandling til eldre som har psykisk lidelse er viktig ikke bare for personen selv, men også en viktig samfunnsutfordring. Så for oss som DPS, som ønsker å gjøre noe med dette her, så var spørsmålet hvordan skal vi endre praksis? Og vi hadde fra tidligere god erfaring med det å skape utvikling eller etablere nye tilbud gjennom det å utføre et forskningsprosjekt. Når du skal gjennomføre et forskningsprosjekt og særlig en behandlingsstudie, så er du nødt til å kvalitetssikre det som du skal gjøre veldig godt for å få det publisert blant annet, men også for å kunne si noe om hva du faktisk har gjort. Da må vi utvikle god diagnostisering, god behandling, god logistikk, god evaluering, og det var det som var grunnlaget for at vi valgte å gjøre det på denne måten her. Samtidig er det sånn at eldre ikke bare har vært underrepresentert i behandlingssystemet, men også i forskningen. Og det er mange viktige kunnskapshål i forskning på eldre, og særlig eldre psykisk helse. Og da tok vi utgangspunkt i en av de lidelsene der faktisk eldre skiller seg litt fra den yngre befolkningen. Og det er det som kalles generalisert angstlidelse. Det som er spesielt med generalisert angstlidelse er blant annet at det ser ut at den øker i forekomst når man blir eldre. Her har dere forekomsten under hele livet. Når man blir 50, 60, 70 år, så øker denne lidelsen. Og det kom nylig en flott studie der en fulgte 1800 personer over 12 år, som var 60 år. Og denne kom i 2015, der fant den at faktisk mer enn 8% utviklet en generalisert angstlidelse. Og for 80% av disse så var det for første gang. Så det er svært vanlig. Det er også en lidelse som er ressurskrevende. Og mange av dere som jobber i primærhelsetjenesten, så vet dere at mange av pasientene som møter hos legen sin eller hos andre deler av hjelpeapparatet, presenterer med bekymring for helsen sin. Smerte på grunn av anspenthet og søvnproblemer er vanlig. Og en studie på en undersøkelse av generalisert angst viser at så mange som 22% av de som går til fastlegen sin med angstplager har en generalisert angstlidelse, nesten hver fjerde. Det er også en av de lidelsene der en faktisk finner at eldre har en dårligere effekt av behandling. Og når en har undersøkt nærmere hva som kan forklare det, så kommer litt inn på det som professor Ranhoff sa, at når vi blir eldre, så eldres hele oss, både hjernen og kroppen vår. Og da snakker jeg ikke om kognitiv svikt eller demens, men rett og slett det at det skjer et eller annet med oss, gjør at vi ser at vi blir mer sårbare for generalisert angst, men også at vi har dårligere effekt av behandling. Og det har vært en stor forskningsinnsats internasjonalt på prøver å finne ut hvordan vi kan bedre effekten av denne vanlige lidelsen hos eldre med behandling. Det som har vært etterspurt er å kombinere terapi med tiltak som kan bedre kognisjonen. Og et av de tiltakene som vet bedre kognisjon best er noe så vanlig og tilgjengelig som fysisk trening. Dette er bare utdrag fra Nature Review Neuroscience, som har samlet opp studiene på trening for kognisjon. Men dette er velkjent fra mye forskning, at når du trener, så styrker du ulike deler av de kognitive ferdighetene våre. Og det røde her er da trening, og så er det blå kontroll. Så dette var bakteppet for oss når vi skulle utvikle en satsning på bedre behandling for eldre. Det vi ønsket, vi hadde 6 målsetninger. Vi ønsket å øke fokus på at det finnes et behandlingstilbud på DPS, sånn at pasienter ble henvist til DPS. Vi ønsket å utvikle samarbeidet med kommunehelsetjenesten, sånn at de var kjent med det tilbud som vi jobbet med, og at vi kunne få tilbakemelding fra de hva de så behov for. Vi ønsket å øke kompetansen og erfaringen på DPS selv med å behandle eldre personer. Og så ønsket vi å bidra til forskningen med å utvikle bedre behandling for denne gruppen, samt bedre kunnskap om hva for eldre får generalisert angst, og hva for det ikke blir så lett bedre. Og til slutt så hadde vi et behov for å utvikle et godt og kostnadseffektivt tilbud for personer med generalisert angst generelt.
Så det vi har gjort, eller det vi holder på å gjøre, at vi skal behandle 70 eldre som har generalisert angst. Så gjør vi en del målinger som både skal svare på forskningsspørsmålet som vi har, men også på om behandlingen virker. Og så blir de da randomisert eller tilfeldig fordelt til å enten få 5 uker med fysisk trening eller støtteoppfølging. Så gjør vi en ny måling. Og så får da begge gruppene det som er anbefalt behandling for generalisert angst, kognitiv terapi, kombinert med enten fysisk trening eller støtte- eller kontrolloppfølging. Og så måler vi på ny, og 6-12 måneder etterpå, for å prøve å finne ut om dette virker sånn som vi håper. Og i tillegg så har vi en gruppe om friske eldre som vi skal undersøke for å se om vi kan få svar på hva det som gjør at eldre blir lettere rammet av generalisert angst. Det er ikke meningen å se det som er bak der, men jeg skal si litt hva det er. For å komme i gang med dette så var det selvfølgelig mye som måtte gjøres for å få på plass prosjektet. Og en av de første tingene var å utvikle en manual for generalisert angst. Det har vi gjort i samarbeid med et miljø i Trondheim, med leder av Hans Nordahl. Og alle får som sagt den anbefalte behandlingen her, det synes vi er viktig. Samtidig så får halvparten da 15 uker med trening, tilrettelagt fysisk trening. Og det som dere ser bak her, det er faktisk progresjonsmanualen for de 15 ukene. Men det er ikke sånn det blir presentert for pasientene. De får et hefte der øvelsene er beskrevet med instruksjoner og bilder og en treningsdagbok. Og så er det ukentlige veilederøkte med en fysioterapeut som instruerer øvelsene, og så trener en 2 ganger hjemme i tillegg selv. Alle får både styrketrening og utholdenhetstrening, og treningen er utviklet for å gi generell funksjonell styrke for eldre, samtidig som man skal møte krav til dosering i prosjektet vårt. Den andre gruppen får da ukentlige samtaler med psykolog, i tillegg til terapien, for å sikre progresjon og motivasjon og støtte. Det er klart at for å få på plass dette, så kreves det mye samarbeid. Det er stort arbeid som har vært gjort for å få det på plass. Dette er en del av det som blir folk, og en del av de som har vært med å gjøre dette her. Men det er mange flere. Vi har utdannet kognitiv terapeuter, terapeuter for den fysiske trening og testingen. Vi har med oss geriater, farmasøyt, labteknikker, brukerrepresentant, klinisk rater, og mange vitenskapelige samarbeidspartnere som både gjør testing for oss, men også bistår i oss og sikrer at prosjektet blir så bra som det må bli. Nå er prosjektet i gang, målet på å behandle pasienter, og da er det fokuset vårt på samarbeid med resten av helsevesenet. Det er kommunehelsetjenesten som er vår naturlige samarbeidspartner, fastlegerne som henviser pasienter, men også avdeling for psykisk helse eller psykiatritjenesten som møter disse pasientene til daglig. I tillegg så samarbeider vi også med sykehjem og bofellesskap. Og så har vi også kontakt med tredjelinjen, som da er Olavigen alderspsykiatriske sykehus, som vi henviser pasienter til, eller omvendt for at de skal få det beste tilbudet. Det som vi i praksis har gjort når det gjelder kommunehelsetjenesten, er at vi har vært opptatt av å få ut informasjon om prosjektet. Vi har lagt brosjyrer som har sendt til alle fastleger, og delt ut på alle møtepunkt med kommunehelsetjenesten. Den beskriver prosjektet og sier hvordan du kan søke pasienter, men også for å få tilbakemelding fra de hva de ønsker. Vi har hatt en del presseoppslag for å spre informasjon om prosjektet, både i fagpresse og generell presse. Og nå i høst så hadde vi en fagdag der vi hadde fokus på angst, depresjon og søvnproblemer. Der vi inviterte da alle fastleger i regionen, men også alle våre samarbeidspartnere i førstelinjen for øvrig. Det var veldig kjekt, det var 150 som kom. Der vi fikk en anledning til å presentere prosjektet, men også en anledning til å få tilbakemeldinger og ha et kontaktmøtepunkt som vi kan ha et godt samarbeid. Og det er faktisk noe som vi ønsker å videreføre med en sånn regelmessig møtepunkt, der vi kan ha kompetanseheving i fokus, ha undervisning som er relevant, men samtidig også ha et møtepunkt der vi kan se hvordan vi kan passe på å fange opp disse eldre pasientene som vi ønsker å hjelpe, men også hvordan vi kan få tilbakemelding på det vi holder på med på DPS-et. Så hva er erfaringene så langt? Jo, vi har positive erfaringer så langt.
Når vi startet den satsningen, så hadde det vært et langvarig fokus på unge personer som psykiske helse. Langvarig og viktig satsning. Så vi var litt usikre på hva mottagelsen fikk når vi plutselig sammen skulle satse på eldre pasienter. Erfaringen var at det ble veldig godt mottatt. Vi tok det opp tidlig i prosessen for å høre hva tenkte behandlingsapparatet for øvrig, og de syntes dette var viktig, og det var tydelig for oss at det var et behov. Vi har også fått stor interesse både fra pasienter og pårørende, og fra pressen, men også i anledning til dette her, som jeg synes er veldig betryggende når vi har satset så mye på dette. Jeg har også skrevet motivasjon her, og da er det faktisk pasientenes motivasjon jeg tenker på. Internasjonale studier viser at pasienter foretrekker psykologisk behandling, men eldre pasienter får oftere tilbud om medikamentell behandling. Og det det mange grunner til, blant annet kanskje et mangel av tilbud, andre tilbud. Og for å starte i dette prosjektet hos oss, så må en, er det en del medikamenter som man ikke kan bruke, og særlig beroligende medikamenter. Og for alle som jobber med denne gruppen, så vet man at det er ganske utbredt å bruke dette. Men det er dessverre assosiert med en del negativ helserisiko, blant annet økt risiko for fall, og muligens også risiko for demensutvikling. For oss er det nødvendig å ta vekk en del av de medikamentene før en begynner behandling, for en vet at ellers vil ikke behandlingen være effektiv. Og klart det å ta vekk en sånn, et sånt medikament, når du har hatt det som din behandling lenge, det kan være en krevende prosess. Vi har derfor lagt et opplegg, som en ramme rundt det, i samarbeid med psykiater og fastlege, der pasienten følges opp i prosjektet før behandlingen begynner. Og det vi erfarer er at dette som vi var ganske bekymret for, og som mange var bekymret for sammen med oss, går veldig greit. De eldre er motivert for å ta vekk disse medikamentene, når de vet at det kommer noe etterpå som skal hjelpe dem. Helt til slutt så vil jeg si at dette har vært en stor satsning med et lite DPS. Og det har krevd mye å gå i gang med en sånn behandlingsstudie. Vi er ikke ferdige enda. Jeg vil si at det har vært en ganske modig avgjørelse å satse på dette prosjektet. Men vi er fornøyde med det vi har fått til så langt. Samtidig er vi veldig klar over at vi er avhengig av å samarbeide med folk, og at vi trenger den støtten vi kan få. Jeg er veldig glad for å si at det, bare for noen timer siden så fikk vi beskjed om at vi faktisk hadde fått tildelt strategiske midler fra Helse Vest, så tusen takk til de for det. Det var veldig kjekt. Tusen takk. Men det er mange som har hjulpet oss i dette her. Og her er en liste av de som jeg vil takke for dette. Og til slutt vil jeg takke denne konferansen for at vi fikk lov å komme her og presentere det som vi har gjort. Det setter vi stor pris på. Jeg håper det har vært av interesse for dere. Tusen takk.